Ja, det här är lösningen på det här klockbröktingen. Hur stor bröktel av en timme är 12 minuter? Ja, det är ju 12 sextedelar. Så kan jag visa här borta hur jag faktoriserar de talen. 12. Kan delas på 2, då får vi 6. Kan delas på 2, då får vi 3. Kan delas på 3, då får vi 1. Och 60. Jag har varit bort inför, men jag kan ta den på nytt. Kan delas på 2, och då får vi 30. Kan delas på 2, då får vi 15. Kan delas på 3, då får vi 5. Kan delas på 3, 5, och då får vi 1. Så här har vi då 2 gånger 2 gånger 3. Brøkstrek, 2 gånger 2, gånger 3, gånger 5. Og det meste her blir da strøkket, og vi står igjen med en femtedel. Så det 9 minutter, ja det jo 9 sekstedeler. Faktoriserer tallet 9 her borte. Det kan deles på 3, og da får vi 3. Deles på 3, og da får vi 1. Nu får det här lik 3 gånger 3 delt på 2 gånger 2 gånger 3 gånger 5. Här kan bara 3 tallet strykes så vi får 3. 2 gånger 2 blir 4 gånger 5 blir 20 delt. 24 minutter är ju 24 60 delar. Så vi får korta då. Først å faktorisere 24 og 60. 60 har vi faktorisert. 24 kan deles på 2, og da får vi 12. Som kan deles på 2, da får vi 6. Kan deles på 2, da får vi 3. Kan deles på 3, da får vi 1. Det da 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3. Brøkstrekk. 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Og på kort står vi igjen med 2 femdeler, som er svaret der. Og så har vi da til slutt 50 minutter. Ja, det er 50 sekstedeler. Og da faktoriserer vi 50. Det kan deles på 2, og da får vi 25. Deles på 5, og da får vi 5. Delt på 5, og da får vi 1. Det er 2 ganger 5 ganger 5. Brøkstrekk. 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. De to strykes. De to strykes. Da er vi igjen med 5. Og 2 ganger 3 blir 6. 5 sjettedeler. Så det er da løsningen her. Så er det hvor mange minutter er en sjettedels time? Ja, det er jo 60 ganger en sjettedel. Som er lik 60 en del av. Ganger en sjettedel. 60 delt på 6. Det er 10. En sjettedels time er 10 minutter. Så er det en tiendels time. Det er jo 60 gange 1 del på 10, som er ikke 60 en del av, gange en 10 del, 60 del på 10, som er lik 6. Så er det en 24 dels time, 60 gange 1 del på 24, gange 1 24 del. Da får vi 60 delt på 24. Og den kan vi da forkorte på samme måten som i sted. Og her har vi jo faktorisert både 24 og 60. Så vi kan skrive faktorene her. Jeg kan skrive
se pil ditt, og så kan jeg ta det lenger ned. 60 er jo da 2 ganger 2 ganger 3 ganger 5. Og 24 var 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3. Stryke. Og vi står igjen med 5 todeler. Og det er jo 2,5. 2,5. Så en 24-dels time er 2,5 minutter, altså 2,5 minutter. Så er det da 3 femtedels time. Det er jo 60 ganger 3 femtedeler. Som er 61 deler. Ganger 3 femtedeler. 60 ganger 3 er 180. Delt på 5. 180 har vi ikke faktorisert. Vi kan gjøre det. Det kan deles på 2, så får vi 90. Deles på 2, og da får vi 45. Det kan deles på 3, og da får vi 15. Det kan deles på 3, og da får vi 5. Og det kan deles på 5, og da får vi 1. Vi får da voldsom sak her. 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3 ganger 5 delt på 5. Stryker de to, husk på at da står det 1 der nede. 2 ganger 2, det blir 4. Ganger 3 blir 12. Ganger 3 blir 36. En del, da. Som er lik 36. Så 3 femtedels timer er 36 minutter. Men husk nå på at når du svarer på tekstoppgaver, så skal svaret stå med tekst. Så egentlig de svarene som er på oppgaven her, de er ikke helt riktige. Utregningen er riktig. Men svaret på oppgave 1a skal stå sånn her. Det er en femtedels time. B. Det er 3/20-dels timer. C. Det er 2/5 timer. D. Det er 5/6 timer. Og likadant på 2. A. Det er 10 minutter. Det er ikke så mye å si om du skriver minutt eller mindre. B. Det er 6 minutter. Og C. Det er 2,5 minutter. 2,5 minutter. Det, det er 36 minutter. Det er så, når oppgaven er formulert som tekst, som spørsmål med tekst, så må du også svare med tekst. Sånn er reglene i matematikk når du har prøvd. Ok, det her var da klokkebrøk. Som du ser så er det ganske mye faktorisering og forkorting i forbindelse med klokkebruk. Det er verdt å trene litt på de her tingene før du går løs på prøven.